Det for å gjøre et forsøk på å utrydde en farlig dyresykdom. En dyresykdom som 100% dødelig, som kalles grantesjuke. Det første gang den sykdommen registrert i Europa. Men vi har jo undersøkt nå langt over 20 000 dyr. Og det kun i Nordfjellet, og det kun på de dyrene der vi har påvist dette smittestoffet. Så en viss indikasjon om at det ikke finnes andre plasser har vi jo, men vi vet ikke, og derfor er det viktig å fortsette undersøkelsene i omgivelsene i de andre områdene. Skal skyte ned hele villreinstammen, som i seg selv er et rent dyremishandling. Jeg forferdelig sjokket over dette.